God kveld og velkommen til Dagsrevyen. I ettermiddag var det demonstrasjoner utenfor den israelske ambassaden i Oslo. Demonstrantene protesterer mot Israels angrep mot Gazastripen. Kan du si noe om hvem det er, eller hvor mange der var? Ja, hvor mange de var. De var godt over 100, kanskje 200 stykker til sammen. Dette er jo konspirasjonsteoretikere, og der vi vurderer til å være ganske langt ut på høyre siden i norsk politikk. Fordi jeg vil jo selvfølgelig feire friheten og feire at vi mennesker har blitt tatt fra rettigheter. Altså ikke feire det da, men altså, på en måte gå i tog fordi det er det som er naturlig å gjøre på 17. mai. Og alt annet er jo helt tullete. Det er en arrangement som er ulovlig. Politiet anså det her som et arrangement, og at de brøt de gjeldende smittevernreglene som gjelder, og de blir gjort kjent med at de kan risikere å bli iretteført i ettertid. De var godt over 100, kanskje 200 stykker til sammen. Dette er jo konspirasjonsteoretikere, og der vi vurderer til å være ganske langt ut på høyre siden i norsk politikk. Ja, de lokale smitteverntiltakene sier jo at man ikke skal være samlet mer enn 10 stykker ute. Og dette var definitivt et arrangement med mye flere enn lovlig.